Vi har aldri hatt en så god portefølje som vi har nå. Og den aller største motorbåten vi selger, det en katamaran fra Lagoon. Den 78 fot, og det blir ganske stort når det fordelt på også to skrog. Den båten, det en privat øy. Fantastisk stor. Du har all mulig luksus. Du har soverom med en stor badelem som du kan senke ned, så du kan bade fra soverommet. Du har en flybridge, eller en enorm takterrasse, hvor du har alle mulige havemøbler. We were excited to resume our collaboration with Heitmann Marine 1 year ago, in September 2019, as we appointed them the official Lagoon distributor in Norway. Lagoon har hatt en pangåpning på båter i sjøen i 2019. Allerede da traff vi den første kunden, som endte i et salg av den aller største båten Lagoon har. It's a beautiful Lagoon 78, the top model in the range of powercats. We have been very satisfied working along with Oda and Peter Heitmann, as well as Jens-Peter Flesvig. They are well-respected experts and professionals, and we know we can rely on them and on their facilities in Drawback to provide an outstanding level of service to their customers.